Nei, altså, jeg er bare forberedt på kamp, jeg, og gjør det jeg stort sett gjør før kamp også. Akkurat nå så er jeg litt trøtt, jeg stod bare opp tidlig i morgen og fløy fra Berlin klokken 4 i natt, og så tar jeg litt vekt. Så det er vel egentlig det som foregår mest nå, og så på innveien i morgen så kommer vel spenningen, og da begynner vel ting å skje litt grann. Det har vært en massiv interesse rundt den kampen, og massiv interesse, og ikke minst trykk på deg. Hvordan påvirker det deg? Nei, sånn sett så har det jo nesten vært en fordel å være i Berlin. For det har jo ikke jeg fått, altså selvfølgelig kjenner jeg jo at det er noe spesielt, men jeg har jo ikke fått det trykket så... Altså det har vært litt grann mer skjermet enn om jeg hadde vært hjemme i Norge og trent der. Slik som vi har fulgt deg de siste årene, så har vi jo gått og ventet på denne kampen, og din livskamp, sier du selv. Hvilke tanker gjør det nå i karrieren? Jeg har aldri sett mitt livskamp. dette er en tøff oppgave, og det gleder jeg meg frem til. Det er virkelig, det ser jeg virkelig frem til. Du har hatt en hard sommer med hard trening. Er du i din beste form? Jeg er i knallbra form, så jeg føler meg veldig sikker der, ja. Ann-Sofie Mathisen, du har jo på en måte stått og møtt henne da et par ganger, får et inntrykk av henne av å møte henne på pressekonferanser, åpen trening i Oslo, den type ting. Har du på en måte dannet litt inntrykk av henne som bokser sånn som du møter henne? Ja, absolutt. Hun er jo veldig seriøs, og hun er veldig, veldig tent på denne kampen. Det merker jeg jo selvfølgelig at det er... At det er veldig mye som står på spill for henne, men hun er bare et menneske nå, da, for å si det sånn. Jeg er veldig motivert, jeg også, og hva skal jeg si? Vi er to stykker som kommer til å gi alt om belten og titlen. Hva er det du føler må klaffe maksimalt, og hva er det som ikke må skje på lørdag? Nei, det som må skje, det er jo at jeg beholder konsentrasjonen i alle rundene. Det er vel egentlig det viktigste. Hva frykter du fra Mathis? Nei, jeg vet jo at hun er sterk og at hun vil komme. Det gjør jeg, det vet jeg. Det er fullstendig klar over. Så vi har jo sett mange kamper henne, og... Hun er sterk, fysisk sterk, som sagt, jeg må hele tiden være på hugget og konsentrert. Hvordan er det Cecilia går mentalt inn i neste to dager før kampen? Du har en hel fredag og så kommer lørdagskvelden. Hvordan er du på en måte mentalt jobber med deg selv disse siste timene og dagene? Jeg prøver egentlig bare å slappe mest mulig av. Det er ikke noe sånn veldig mye hokus pokus egentlig. Det er bare det jeg prøver å beholde det gode humøret, være positiv, være avslappet. Det er vel egentlig det viktigste. Håper du på stemning på lørdag, slik at du får vise deg at dette er din hjemmebane ovenfor motstanderen? Ja, jeg håper det blir veldig bra stemning, og håper de som kommer får en fantastisk opplevelse. If there are no questions, I would suggest we be face to face with Ann-Sofie Baer. What have the last 2 weeks been like for you? You went back to Berlin to go train. Can you talk a little about the preparation? And I must say the last period has been very, very well. Juan Pablo Hernandez, Marco Huck, three world champions, and of course Cecilia Breckhus. Yeah, she's definitely ready for a fight like this. Oh, yeah. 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 180 degree vision. Kind of. Can you look for it? I think so. I have actually maybe Beckham. We take one with Miss in the middle. Yeah. And the coach. Where's the coach? I don't want to put my kids down.